Tett på. Hallo, hallo. Bjørnar Heimstad her fra Nordkjosbotn i Troms. Veldig hyggelig å være tilbake etter sommerferien, og håper du har hatt det bra. I dag så har jeg på mitt hjerte å snakke til deg om vår private økonomi. Lån vi har å betale, gjeld vi har, og hva vi kan gjøre med det. For 27 år siden så opplevde jeg og Trine, kona mi, den enorme velsignelsen at banken kontaktet oss og sa «Nå må dere komme og hente gjeldsbrevet, fordi at siste avdrag på huslånet er betalt». Det var en fantastisk, fantastisk opplevelse den dagen der vi fikk pantobligasjon tilbake igjen. Og vi hadde betalt ned tre lån akkurat da, i løpet av en periode på 1,5 år, og det har jeg lyst til å fortelle deg litt om. Samtidig ble International Gospel Mission et bygg vi har her, på ca. 750 kvadrat, pluss minus, ble også nedbetalt samtidig. Og som jeg sa, 1,5 år tidligere begynte vi å tenke tanken på å bli gjeldfri. Fordi at vi så at vi kunne gjøre så mye mer, både når vi ble personlig gjeldfri, og ikke minst når lånene på bygningen var betalt. Fordi at det ble jo betalt av innsamlet midler, så kunne vi kassere det ut, så ville vi jo kunne gjøre mye mer for Guds rike. Men dersom du liker lån, dersom du liker billån og huslån og lån på TV og lån for ferie, så er ikke dette programmet her i dag noe for deg. Vi sitter nemlig her og jobber med et kurs som vi skal lansere i første uka i oktober. Veien ut av skyld og gjeld og inn i overflod. For det er en ting å bli kvitt gjeld, en annen ting er det å leve gjeldfritt. Det er en helt annen kunst. Du kan bli kvitt gjeld ved et mirakel, eller ved lotto. Du kan si at mange er interessert i mirakler, men hvis man lever konstant med et behov for mirakler, enten det er helbredelsesmirakel, eller økonomiske mirakel, eller mirakler her og der, så forteller man egentlig at man lever i en akutt situasjon konstant, og leve i en krise. Jeg har stor tro på mirakler, jeg har sett mirakler på veldig, veldig mange plan i livet, ikke minst i tjenesten og evangeliet når det blir forkynt, og jeg har sett alle tenkelige helbredelsesmirakler. Men det er en ting som er bedre enn et mirakel, det er å ha guddommelig helse. Og det er en ting som er bedre enn et økonomisk mirakel, for et økonomisk mirakel kan hjelpe deg der og da. Men hvis ikke du har økonomisk visdom, så vil du snart befinne deg i en situasjon igjen der du trenger et nytt mirakel. Og jeg tror at Gud vil at vi skal leve et liv i overflod, og ikke et liv fra krise til krise. Og at hele livet, det er et veldig press å leve i krise, uansett hvilken krise det er et press for familien, det er et press for omgivelsene, og det er et psykisk press på alle områder i våre liv. Så vi opplevde faktisk til at vi ble gjeldfri, og har levd gjeldfritt i 27 år nå. Og misjonsarbeidet har vært gjeldfri, med unntak av to perioder, på en måned eller to måneder, der vi måtte ta opp, måtte få låne penger for å kunne gjennomføre et par kampanjer rundt, jeg tror det var i Pakistan, og kanskje den andre var i Afrika, men utenom det, og det betalte vi tilbake i løpet av kort tid. Så jeg har lyst til å snakke litt med deg om dette i dag. Den største dagen var faktisk ikke når vi fikk banklånet slettet, eller ikke slettet, men betalt. Men den dagen jeg og Trine og vi her på IGM bestemte oss for at dette er noe vi vil streike oss etter. Dette er et mål vi har. Vi ønsker å bli kvitt gjeld, slik at vi har en større økonomisk pusterom, større frihet, og ikke leve i et press fra måned til måned. Det er et mye bedre liv. Så når alt dette her skjer, så et halvt år etter at vi begynte å tenke disse tankene,
Så kom det en predikant til Skandinavia, han heter John Avancini. Han snakka om økonomi og åssen du kan komme ut av gjeld. Og en god venn av meg, Hans-Erik Groth, hadde vært på et av disse seminarene på Livets Ord. Og jeg fikk låne, jeg tror det var 10-12 videoer av han. Og jeg satt ei hel uke akkurat her jeg sitter nå. Gjorde ingenting annet. Jeg satt og hørte gjennom, noterte, spolte tilbake. Og fikk med meg hvert eneste ord av det John Avancini sa. Og det ble også til ja, det ble en åndelig oppmuntring ved Guds ord. Fordi at Guds ord sier noen ting her. Og nå vil jeg dele bare de nøkkelordene som vi holdt tak i denne perioden. Og vi, som jeg sier, vi har et kurs nå i oktober. Fordi at mitt store ønske, det er å hjelpe deg og hjelpe andre. Og om du er ute av gjeld, så har jeg lyst til å hjelpe deg slik at du kan hjelpe andre. F.eks. dine barn og dine barnebarn. For det vi snakker om nå, det høres knapt nok fra talerstoler i kirken, men barn og unge går 10 år på obligatorisk skole, og gjerne videregående skole også. Men det finnes ikke én time der vi lærer hvordan pengene fungerer. Jesus underviste mye om dette her. Han studerte folk. Han studerte folk og hvordan de håndterte penger. Han studerte holdningene som de hadde. Han var opptatt av dette, og han hadde en hel stab rundt seg. Et av ordene som bar oss igjennom, som var en motivator i oss, er i Romerne 13. kapittel og vers 8. Der står det, kanskje du ikke har tenkt på det i den sammenhengen, men vi tok det faktisk bokstavelig inn i vår situasjon. Veien ut av skyld og gjeld. Åssen leve et gjeldfritt liv, et liv uten lån. Og husk nå, nå snakker jeg ikke om din business. Jeg snakker ikke om at du, hvis du har utleieprosjekter, men din egen bolig er ikke noen inntektskilde dersom du ikke har utleieenheter. Så det er kun utgifter inntil den dagen selvfølgelig du selger den. Men du er absolutt i en bedre situasjon dersom din egen bolig er betalt. Så her står det, det eneste dere skal skylde hverandre er kjærlighet. Det var én oversettelse av Romerne 13 og vers 8. En annen som var mer sånn her i den tida, for 27 år siden, ha ingen skyld til noen. Altså bli ikke skyldig noen noe, ut annet enn det å elske hverandre. Det var det ene verset. Det andre verset som var veldig levende for oss i denne prosessen, det var Ordspråkene 22 og vers 7. Den rike hersker over den fattige, over de fattige. Og hør her, og den som låner, blir utlånerens slave. En annen oversettelse av samme kapittel og vers. Den rike hersker over de fattige, og låntakeren blir långiverens trell. Noen er glad og happy og sier at ja, vi har eget hus. Det huset er ikke ditt eget inntil du har betalt det siste avdraget. Da er det ditt. Prøv midt i en 20-års nedbetalingsperiode, prøv å hoppe over og betale noen avdrag, og du vil ganske fort få en hilsen fra banken med spørsmål om hva skjer? Hva skjer med økonomien? Du ligger nå etter avdragene, og hvis ikke du gjør noe med det da, så vil du snart oppdage at det huset du trodde var ditt, er ikke ditt. Det er faktisk bankens. Banken har pant i det huset som garanti for lånet. Men den dagen du har betalt det siste avdraget, den dagen er du gjeldfri. Vi synger en gammel sang, synden er sona og gjelden betalt. Det er jo herlig når det gjelder det åndelige livet, men det er også fantastisk herlig når denne gjeldsbyrden blir løfta av deg. Og vi lever i en tid der dette her er mer aktuelt. Norges Bank hever renta. Da er det godt å være kobla til Guds velsignelse og Guds overflod og Guds prinsipper. Jeg pleier å si det slik at Jesu tjeneste er delt inn i to deler. Det er hans kjærlighet til oss som bringer oss til himmelen.
Men så er det hans visdom og Bibelens visdom og prinsipper som hjelper oss til å leve et liv her i denne verden. Du kan synge «Jeg er på vei til himmelens land» og ikke klare å betale regningene, ha bare kaos i din økonomi. Og da vil jeg si det at den tankegangen som førte deg inn i et problem, vil ikke, den samme tankegangen vil ikke hjelpe deg ut av problemet. Du må få nye tanker og se noe nytt og tenke nytt for å oppleve å komme ut av dette problemet. Så du vil se det at låntageren, han er långiverens trell. Du står i skyld til noen. Bli ikke skyldig noen noe annet enn å elske hverandre. Og så 5. Mosebok 28 og vers 12 og 13. Der står det: Herren skal lukke opp for deg sitt rike skattkammer, himmelen, og gi ditt land regn i rette tid, og han skal velsigne alt dine henders arbeid. Du skal låne til, hør nå, du skal låne til mange folk, men selv skal du ikke trenge til å låne av noen. Han skal gjøre deg til hode og ikke til hale. Du skjønner, har det vært slik at det er Guds kjærlighet som hjelper oss å betale strømregningen eller hjelper oss å lykkes her i denne verden? Har det vært sånn at det er Guds kjærlighet som, jeg sa her for noen et minutt siden, at Bibelen er delt inn i to deler, og da tenker jeg ikke det gamle og det nye testamentet. Jeg tenker den undervisningen, for eksempel i den nye pakt. Guds kjærlighet fører oss til himmelen. Men Guds prinsipper hjelper oss her i denne verden. Du kan sitte og være på vei til himmelens land og likevel må gå fra gård og grunn. Du kan sitte og være frelst, og ditt navn er skrevet i livets bok, men hvis det økonomiske presset er så stort at familien ikke klarer å holde sammen, mange ekteskap går i stykker på grunn av økonomisk rot. Da, hvis det var slik at Guds kjærlighet sørget for økonomien din, da skulle alle misjonærer være søkrik, og alle ateister være blakk. Men sånn er det ikke. Fordi at det er Guds prinsipper som hjelper oss her i denne verden. Og det er det jeg har lyst til å dele. Og det var det vi fant som hjalp oss igjennom, og som hjalp oss ut i et liv av frihet. Du skal låne til mange folk, men selv skal du ikke trenge å låne av noen. Det er en helt annen situasjon. Altså, det står at vi kan låne til den fattige. Ok? Men det er en mye bedre situasjon å være i, tro meg. Det er du sover mye bedre på natta dersom du er i en situasjon der du kan gi en hjelpende hånd, enn at du hele tiden må ha hjelp og er på en økonomisk krisesituasjon. At det er flere dager igjen i hver måned enn du har penger på kontoen. Så det er ikke en god situasjon å være i. Og Lukas 4, der sier Jesus at evangeliet er gode nyheter for den fattige. Så vi ble gjeldfri, og vi har levd gjeldfri siden de siste 27 årene. Så det som skjer, det er at når du tar en bestemmelse, når du setter deg i bevegelse, når vi bestemte oss, ikke før, men når vi bestemte oss, og vi begynte å få kontroll over dette her, så vi at ting begynte å legge seg til rette. Vi tenkte, hvordan kan vi spare penger? Og da hadde vi en god venn her som jobbet for oss. Han var en av teamlederne i evangeliseringsteamet. Vi snakket om økonomi. Og det er klart, når du har team og alt dette her, og driver i misjon og evangelisasjon og menighet, og hvis du har mennesker på ditt hjerte, så er dette med penger aktuelt. Du vil fort oppdage at du kommer deg ingen vei, annet enn at du kommer deg ikke noe særlig langt hvis ikke du har en finansiell ryggrad og kapasitet til å kunne kjøpe en bibel, for eksempel, eller kjøpe en flybillett, eller gjøre det som trengs for å kjøpe brød til den som hungrer. Men så sa han her, unge mannen på teamet, han sa, vi snakket om, hvor kan vi spare penger? Så sier han, den beste måten å spare penger på, det er å begynne å betale ned på det lånet som har høyst rentesats.
Jeg var og sjekka i dag, og hvis jeg får tid, skal jeg si litt om dette med lån. Men den gangen så var Husbank, vi hadde tre lån. Vi hadde husbanklån, jeg tror det var mellom 10 og 12%. Det gikk litt opp og ned i en periode der. Og så hadde vi et andre prioritetslån fra banken, og det var en 13-14%. Og så hadde vi et Nei, det var Ja. Og så hadde vi ett lån på ca. 15%. Så det er klart. Hvis vi satt en tusenlapp inn i banken, så fikk vi ganske mye renta sammenligna med i dag for det du sparer. Men jeg tror vi hadde en 6-7% rente. Men det er klart, tar du denne tusenlappen og banker ned på lånestammen, på det lånet som har høyest rente, som var da, la oss si, 15%, så den tusenlappen fikk du da 15% rente for. Når du satte det inn i å betale ned lånet. Så vi betalte det høyeste lånet først, og så det nest høyeste. Og så, halleluja og all ære til Gud, så betalte vi det siste lånet til Husbanken, og så var gjelda betalt. Det er fantastisk. Det er en sånn velsignelse i dette her. Jeg er jo også veldig glad for at jeg vokste opp igjen i en familie. Min far og min mor. De hadde økonomisk forstand. De var vanlige arbeidere. Mora mi jobba i kafé- og restaurantbransjen. Og faren min jobba, når jeg var liten, jobba han i fiskeindustrien. Men hør her. Det eneste lånet de hadde, det var lånet på huset i Tromsø, eller leiligheta. Vi bodde i en firemannsbolig. Han kjøpte bil, betalte kontant. Han kjøpte TV. Betalte kontant. Han kjøpte ikke forbruksting før han hadde kontanter til det. Han bygde hytte og naust kontant. Og du kan si, når det gjelder eiendom, så øker det sannsynligvis i de fleste tilfeller i verdi. Men en bil, den øker ikke i verdi. Jeg sjekka nettopp her i dag. Hvis du tar et billån på 300 000, og betale ned i løpet av 7 år, en 7 års nedbetaling, så har du betalt 400 000 for det billånet har det kosta deg. Og det er klart, samtidig har bilen gått ned i verdi, og du har betalt mer. Så det har blitt en Du får ikke 300 000 for bilen når du selger den, det vet du. Det går, den rauser ned i penger når du bare tar den ut fra forhandler. Så forbruksvarer, dine sure sokker som du har tatt ut av pakken og tatt på deg, de øker ikke i verdi. Så det er passiva. Det er forbruksvarer. Og hvis du må ta opp lån for å betale en forbruksgjeld, så er du inne i en enorm krise. Da bør du stoppe opp og stille deg noen spørsmål. For at ting går ikke over av seg sjøl. Du kan tro på et mirakel, men det du trenger virkelig, det er råd. Det er finansiell rådgivning, og det er råd fra Guds ord. Og dette her er også viktig å undervise om i menigheten, fordi at Gud har ikke etterlatt oss hjelpeløse i dette her. Han har gitt oss råd. Gud velsigna Abraham. Gud ga han visdom til å drive business. Gud ga han visdom til å tjene penger. Gud har gitt oss alle sammen. Den første valuta Gud ga til oss mennesker, det var tid. Og måten du og jeg bruker tiden på arbeid, eller hva vi bruker tiden på, får vi da omsatt og tilbakebetalt eller veksla inn i penger. Og den andre valutaen Gud ga til oss mennesker, det var eiendom og land. Jeg så litt på det, du skjønner. Jeg ønsker å gjøre alt jeg kan for å sette deg på et spor her i dag. Har du lyst til å være med på kurset, så er det en gull verdt. Fordi at det er en tankemåte som gjør at du kan komme deg fortere ut av lånet enn du hadde tenkt. Så det vi bestemte oss for, det var å gjøre For du skjønner, det sto på giroen som vi fikk fra banken, at denne måneden skal du betale, la oss bare ta et tall, denne måneden skal du betale 7539 kroner.
Og så så tenkte vi er pukka nødt til å betale 7539 kroner. Betaler vi 8539 kroner, så kommer vi til å rote til hele systemet for dataen og banken, og det blir bare rot. Dette skal jeg snakke om mer i kurset. Men vi fant ut av dette her at hvis vi klarer å betale ned lånet fra 25 år til 20 år, nå skal du høre, jeg har gjort en liten undersøkelse her i dag. Hvis du klarer å betale ned lånet, jeg sa at et billån koster, hvis du tar et billån på 300 000, så koster det deg 400 000. Du betaler 100 000 ekstra. Og det er mye arbeid. Bare du kan få ned den tida der, så vil du kjenne, hvis du bare kan redusere det med noen få år, ett eller to år på 25 år, så sparer du haugevis med penger. Jeg skal prøve å vise deg dette her. Hvis du tar et lån, og da tenker jeg at dette er lånebehovet ditt, en bolig på 6 millioner, så trenger du kanskje et lån på, hvis du har 75% i lån, og resten i egenandel, eller 85, jeg vet ikke hva det er, men så trenger du da 4,5 millioner i lån. Disse 4,5 millioner i lån, de koster deg etter 25 år, 7,9 millioner. Det vil si at du totalt betaler ikke 4,5 millioner, men du betaler 3,4 millioner ekstra på 25 år. Det er det lånet koster. Går du ned til 20 år og reduserer du fra 25 til 20 år med ekstraordinære velsignelser og penger du får hånd om. Så ikke bruk det til å kjøpe sjokolade og ting som bare går ned i verdi og ikke hjelper deg. Bruk det til å sette det inn på lånestammen og betale ned, slik at du ikke bare betaler rente i 7, 8, 9, 10 år, og så er lånestammen fortsatt like høy. Reduserer du lånet til 20 år, fra 25 til 20 år, så sparer du 700 000 kroner. Og reduserer du det fra 25 år til 15 år, hør her, så sparer du 1,9 millioner på 25 år. Det er ganske fantastisk. Jeg skal bare gjøre et hopp her ned til 2 millioner. På 25 år så betaler du 3,4 millioner, det vil si 1,4 millioner mer enn det du har lånt. Hvis du bare reduserer dette her med 3 år, hør her, hvis du kan få et tips, jeg kan sette deg på et spor her nå, og du, hvis du har en familie, bestemmer deg for at jeg skal gå til krig mot dette lånet, og ta og slå et lån etter den andre ned og cashe det ut, og gjøre det til et slett, gjøre disse fjellene til et slette, så vil du i løpet av 3 år har redusert lånet med 200 000. Du tjener 200 000 pluss at du betaler ned på ditt eget lån. Og bestemmer, hvis du klarer det på 15 år, altså reduserer det med 10 år, så betaler du i stedet for 2 millioner, så betaler du 2,8 millioner. Du sparer med andre ord i forhold til 25 år, så sparer du 600 000 på 2 millioner. Dette hadde jeg lyst til å dele med deg her i dag. Økonomisk visdom, det er det som holder oss i frihet. Så dette her ligger på... Vi trenger økonomi i disse tider. Herren velsigner vårt såkorn. Det står at han gir såmannen såkorn og brød å ete. Han gir oss slik at vi alle deler har det vi trenger, og overflod til all god gjerning. Altså, tenk deg muligheten. Tenk deg den barmhjertige samaritan, Blakk. Altså, hvis ikke han hadde penger, det han sa når han fant denne mannen, delvis slått i hjel mellom Jerusalem og Jeriko, så fant han denne mannen som hadde falt blant røvere. Så sier han til han, mannen i vertshuset, ta og stell med han, ta hånd om han, ha han i forpleining, og når jeg kommer tilbake skal jeg betale alle utgiftene. Du skjønner, vi kan forkynne evangeliet, vi kan plante menigheter, Guds rike går frem når vi har økonomisk ryggrad til det Herren kaller oss til. Og det krever visdom. Det krever økonomisk visdom.
spørsmål som jeg vil ta opp, det er hvorfor har pengedøra blitt stengt for deg? Og så har du kommet inn i den situasjonen. Det er så lett å komme inn i ting. Men jeg vil si, hvis du tar opp lån som gjelder ting som ikke øker i verdi, for eksempel billån. Hvis du må ta opp lån for å kjøpe en bil, ok, du får ta det for det det er. Det er i hvert fall mitt syn på det. Hvis du må ta opp lån for å kjøpe bil, så har du kjøpt en bil som går ned i verdi. Det er få biler som øker i verdi, men har du en sånn bil som øker i verdi, så har du ikke behov for å ta opp lån. Så du må stille deg spørsmål en del. Hvilke valg har jeg tatt, økonomiske valg har jeg tatt, som har ført meg i en sånn her situasjon? Hvordan kan jeg mestre pengesystemet? De fleste som har økonomiske vanskeligheter, de er interessert i at du skal gi dem penger, men de er ikke interessert i at du skal gi dem råd. Og det er kanskje sånn vi mennesker er. Vi vil gjerne ha det ganske lett og sånn, men det du, når jeg går hjem til folk som har det vanskelig økonomisk og sliter, så spør jeg, har du noen bøker om økonomi? Nei, de har ikke eneste bok om økonomi. De har ikke brukt ett minutt på å studere hvordan dette her fungerer. Og banken, la meg avslutte med det. Når banken så at vi begynte å få veldig lite lån igjen, så skrev de et hyggelig brev. Du kan si banken er god å ha når du trenger dem, men de er i business, de er interessert. De er ikke der for veldedighet, de er der for å tjene penger, det er deres forretning. Så det som skjedde, det var jo det at da fikk vi et hyggelig brev fra banken og sagt, velkommen innom til en samtale, og vi vil gjerne gi dere mer lån. Du skjønner, systemet i verden er rigget slik at du skal bli pensjonist før du har betalt det siste avdraget på huset ditt. Og så tilbyr det en pensjonist at nå kan du ta opp lån og reise verden rundt i sus og dus, og det må de gjøre, dem som vil det, men det, ja, ok. Og så kan du få ta opp lån for å kunne reise på ferie. Vel, det er en værs valg å gjøre det, men det de sa, kom og få med, øke lånet, fordi at de er interessert i å ha lengst mulig nedbetalingstid. Det er der de tjener penger. Og som jeg sa her, fra 7,9 millioner, nesten 8 millioner, til 6,4 millioner. Det er 1,7 millioner i forskjell på 25 og 15 år på et lån på 4,5 millioner. Så Gud velsigne deg. Jeg ber i Jesu navn om at hjelp og råd kommer i din vei, og at du åpner opp og ser behov. Fordi at det vil lette familien, det vil lette deg selv, det vil gjøre livet enklere, og Guds rike kan gå frem på større måte. Så Gud velsigne deg. Takk for tida du tok her for å høre.